Hei, hei, hei! Dette er Vass, og jeg tenkte at jeg skulle lage en kanaltrailer. Som dere ser i bakgrunnen her, så er det meg som spiller live. Så hvis jeg gjør sånn, så er det live. live og live, da, men... ja, spiller og snakker samtidig, så det kan hende at det blir dårlig gameplay. Men tilbake til traileren. Hva traileren skal innebære, er hva jeg driver med på kanalen min, og hva jeg... kommer til å drive med. Jeg kommer til å spille mye Battlefield og COD og litt sånn forskjellige ting. Jeg sier ikke at jeg kommer til å spille mye COD, men noe COD blir det innimellom. Jeg har snudd kanalen min til norsk igjen, fordi jeg bestemte meg at engelsk, det ble litt vanskelig å snakke. Så det er hvorfor det er noen engelske videoer på min kanal. Jeg skal bare ta ut den duden der. Det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Men jo, games som jeg kommer til å spille er Battlefield 3, Battlefield 4, sånne spill. COD, Garry's Mod, Minecraft. Ikke så mye Minecraft, men det er det som kommer til å bli livestreamet mest, tipper jeg. Hvis jeg blir livestreaming så mye. Jeg tror ikke det kommer til å bli så mye livestreaming, men noe. Sånne games som det, egentlig. Mitt ekte navn er Fredrik. Jeg kommer ikke til å si etternavnet mitt. For da får jeg så mye requester på Facebook. Eller Skype, eller et eller annet. Mitt gamingnavn, gamertag, eller hva noen dere har lyst til å kalle det. På Origin så er det Bass 1997, så jeg er 16 år. Ja, Bass 1997 på, på Origin. Hva heter den? Steam så er det Bass Tits, altså B-A-Z, T-I-T-T-Z. Det kommer til... ja... det er egentlig bare det jeg tenkte å si i dag. Så kan dere bare gå inn, abonnere, subscribe, eller hva søren dere har lyst til å kalle det på norsk. Jeg vet ikke helt om dere kaller det forskjellig. Kos dere, gjerne lik, kommenter, andre ting. Jeg svarer som regel på nesten alle kommentarer. Oi, nå suger jeg her. Alle kommentarer svarer jeg som regel på, men ja, prøver så bra jeg kan. Jeg kommer ikke til å legge ut videoer hver eneste dag som jeg gjorde før, men det kommer til å bli litt videoer innimellom, altså rundt 2-3 videoer i uka, med mindre jeg er litt for eksempel deprimert en uke eller et eller annet sånt, fordi jeg har litt sånn, jeg er litt sånn av og på når det gjelder humør. Humøret mitt kan gå veldig fort opp og veldig fort ned, så. Ja, hvis du vil, bare kom inn på kanalen min. Du kan godt like, kommentere, subscribe, hva du vil. Jeg vil bare si tusen takk for at du så denne videoen. Det var min kanaltrailer. Håper du holder deg på min kanal og... er aktiv og ser litt og prøver å egentlig bare komme inn og se litt innimellom. Kanskje det kommer noen videoer, og så koster dere med å se på videoene mine også. Og da må jeg si en ting før jeg tok han der, eller han som ligger en eller annen plass, ikke der, men der. Let's see if we can do something. Ja, tusen takk for at du så på, og ses neste gang. Ha det! Boom!